I dag har jeg vært i Sandnessjøen og åpnet det første av i alt 6 Newton-rom i Nordland. Sammen med Statoil har vært avgjørende for at de forteller denne realfagssatsingen i den videregående skole i Nordland. I den forbindelse er det også viktig å understreke lærernes rolle som motivator og inspirator for elevene, både grunnskoleelever og elever i videregående skole. Denne satsingen er svært viktig for den fremtidige utviklingen av Nordlandssamfunnet. I forhold til det vi har hatt før.